Don't tire spins out. Good. En helt ny komplette? Men hva det mest uheldige som finnes? Lurer jeg på hva jeg var i det forrige liv. Jeg må være slem. Som fortjener det her. Nå var vi jo sinnssykt klare for første battle mot David. Warm-up. Kjørte jeg. Da var det slutt da. Vi vet jo hvor den knekker. For det er jo svensk stål, så den knekker jo på akkurat samme plass hver gang. Skal du ha noe, så må du lage det selv. Om det er polsk eller svensk eller hva det spiller ikke noen rolle, går i stykker uansett. Det er bare søppel. Så da får jeg lære meg å smi aksler. Det blir neste på tapeten. Fy ass. Det er... Jeg skjønner ikke. Hele korva er knust. Det er helt sjukt. Så røk vi ut i topp 64, men her på Iron Drift King, det er jo topp 32 og topp 32. De som vinner nå sin 64-battle, de kjører en topp 32, og så vi som tappte vår topp 64, vi kjører også en topp 32. Og så er det da de 16 beste fra oss igjen, som kjører en topp 8 og så videre. Nå får vi sinnssykt mange battler vi skal vinne, for at vi skal kunne vinne hele eventet. Mens de som vant nå, de kan kjøre mye mindre da. De går rett til topp 32, så topp 16, ikke sant? Og så kommer vi inn som har tapt fra siden. Jeg skal se, kanskje, jeg skjønner nesten ikke den der drivers bracketen selv en gang. Du kan bare legge inn et bilde her, tror jeg, så får dere kikke på det. Det er så kjipt at bilen aldri holder når det virkelig gjelder, og nå gjaldt det jo virkelig. Men jeg kan jo kanskje være glad for at det ikke skjedde på banen, for han har vel dratt rett i veggen, sikkert. Flaks for David, at han aksjeren røk. Hva er det heter... Det er svenske stikkene som alle damene reiser på. Ullared? Ullared, ja. Ullared-aksjer som har kjøpt på Rea. Uff, nei. Vi kjører til med høyt dekktrykk har vi gjort, så vi har jo greit med grep, eller helt vanlig med grep liksom. Vi kjørte ut 20 dekk i går. Ja, vi knakk jo den forestillingen da, men det er jo polsk. Det var jo greit, det skjedde jo egentlig ikke noe. Det bare så vi når vi var i depot her. Og så nå som vi står i konkurransen, varmer og hjul, jeg er mentalt klar for å gi alt, og så knekker. Det er nesten ikke til å tro. Og den jobben som guttene gjorde i går, det var helt fantastisk med boltsjekk og vask, og bilen var helt super, ikke sant? Alt var i orden. Vi kjørte en trening i stad, og det var ikke noe bra kjøring fra meg det. Så tok jeg det litt rolig, for jeg trodde egentlig at vi skulle få igjen flere treninger. Vi hadde ikke mer hjul. Så det var ikke lagt om flere hjul, for det er noen polakk her oppe her, vet du, som er helt arbeidssky. Ja, det er jo det. Det står bare og røyker, og så er det 4 dekkmaskiner, kun en som er i bruk. Og så mange hjul der vi skulle legge, 1200 eller? Så har jeg lagt om 200. Ja. Bare litt å gjøre det. Ja, det ser jo helt kaos ut oppi der. Neida, men nok om dem hjula. Da fikk vi bare et treningsrom, det første. Og vi var klare for å kjøre og virkelig i hjernen, men det slapp vi jo. Og så har jo Thomas gjort en bra jobb hjemme også, med å gjøre klar bilen, med bytte turboer og stramme over alt sammen. Det var jo ikke en eneste skru her som var løs egentlig på boltsjekken i går. Så han har gjort en bra jobb før vi reiste ned. Det takker vi for, som er der nede. Ja, dere takker jeg for at Thomas har gjort en god jobb hjemme, ja. Ja. Takker alltid Thomas. Takker alltid Thomas. Det er bra. Vi takker alltid Thomas. Thomas er med oss. Thomas han er jo ikke død. I did my things go to you. Yes. Skikkelig også. Det ser ut som en trekant. Jeg hadde glemt det. Skulle egentlig rette opp det litt nå, før vi skal kjøre battle nå. Nei, jeg ble jo litt sinnet når en aksjeren røk, så ja, valgte jeg å la det gå utover rattet. Det er ikke det som knakk da. Det så også noe billig Kina det også egentlig. Så vi kjører en battle, så vi ser om vi finner et nytt ratt. Nå er vi klare for topp 32 fighters. Vi røk ut for når vi røk aksjeren. Da fikk vi ikke kjørt. Så nå er det liksom siste sjanse til å komme med igjen. Så
Så nå skal vi kjøre mot en AI 86. Dessverre så har vi ikke noe tier eller noe som helst plan. Jeg aner ikke hvordan han kjører ut, så hva blir som det blir. I varme, 32 varmegrader og skjevt rad. Führung Marshals für die Feuerwehr, für die Rettung, für alle Berge. Mitarbeiter hier. Så varmt er det at det svetter vi borte allerede. Jeg har tatt av aircondition i bilen min. Knappen. Sikring som ryker. Neste bil skal ha aircondition og isbitmaskin og vifte. Det er det kanskje med aircondition. Wow. Ja, fyller zonene fint altså. Se nå. Og så inn i neste. Liten wall-tap på enden her nå. Se nå. Nei. Der. Zona der. Jeg skal ikke ha noe wall-tap, nei. Jeg skal lage hull i glassfiberen. Jeg skal slite hull, både på høyre og venstre side. Både i lead og chase. Jeg skal skyve han rundt, sånn at han får litt vinkel på den der AI86-en sin. Det var noen som sa til meg at han ikke hadde så mye fart. Det kommer han i hvert fall til å få nå, når jeg skal dytte den rundt utpå der. Levin mit stehenden Scheinwerfern. Und da geht es jetzt auch schon los. David Garvey voraus und Robin in der Chase-Position. David Garvey im I86. Und da sehen wir den Black Smoke, den wir hier warten. Und Garvey kann hier mit einer sauberen Linie auffolgen, aber hier geht es richtig eng zu. Nummer 3. Da gehen beide über die Ziellinie. Rennauto raus. Rein. So, und dann geht's ja auch los. Robin Fugulund gegen David Gerber. Sehr schön vorgelegt von David. Ich muss jetzt schauen, dass sich ja an den Mercedes ranhängen kann. Sehr viel Winkel rausgenommen. Ist jetzt aber hier lost in the smoke, ins Reifenqualm und Dieselqualm. Aber Robin hier mit einer Qualm unterwegs. Vorne die Hände. Hinter jeder Schulter kämpft hier um sein Leben. Mögen die noch so sehen. Sie können die Schande gerade noch so auf die Bildschirme. Ich kann hier noch etwas absolut. Ich sehe auch schon wieder 86 und Robin Fugulund in seinem Mercedes-Benz Diesel-Kombi. Vorstart jetzt eingefunden. Da wird eingeblendet. Gut, das ist die Vorstellung. Es ist eine Entscheidung da. Aber Robin Fugulund, ja, aber natürlich schade für David in seinem AI86. Det er moro. Det er moro. Og bilen funker. Da kjørte vi vår Top 32 Fighter. Den vant vi jo. Så det var jo jækla moro. Vi startet jo å kjøre Chase, og da... Jeg visste at den var litt treg, eller det var det som har blitt sagt, men allikevel så måtte jeg bare legge meg på, og det fikk jeg egentlig til, så jeg skjøv litt på den her og der. Så det gikk greit. Han var jo ikke inne i noen zoner, så det var jo litt spennende å chase den selvfølgelig, men det gikk greit. I lead så tenkte jeg at nå får jeg kjøre ifra, for jeg har jo mer cover, men jeg fikk ikke ladtrykk tidlig nok i initiering, så du ser det at jeg ligger jo helt riktig, og så tar det lang tid før jeg får begynt å gi gass, så bilen gripper opp, ikke sant? For du vil jo begynne å spinne noe voldsomt for å bare skli videre, ikke sant? Men det gjorde den ikke. Så det tok litt tid, så da måtte jeg inn med kløtsjen og kløtsjen ut og sånt. Så resten etter initieringen, da var vi jo helt perfekte. Og noen små wall-taps i de siste zonene, så det var helt topp. Så da vant vi. Vi fikk jo selvfølgelig lite poeng på grunn av initieringen vår.
Men det var dobbelt så mye, så da er jeg fornøyd, ja. Så nå er topp 32 igjen. Jeg har ikke skjønt helt bracketen enda, men det er topp 32 igjen. Nå om litt rann. Så da skal vel jeg vet ikke hvem jeg skal kjøre mot en gang. Aner ikke. Så jeg tenker jeg blir helt kanon. Gegen den Mercedes-Benz Diesel Power. Dieselqualm in Kombination hier mit dem Qualm wird sehr, sehr interessant zu sehen. Und los geht's! Also Robin in der Check-Position, Archie in der Lead-Position. Archie muss es hier vornehmen. Archie hat das sehr großen Fehler beim Engine. Hat sich das schwer positioniert können, um Archie ranzubleiben. Geht sehr weit innen. Archie dann aber Robin zieht die Sache jetzt hier noch sauber durch. Archie in einer sehr aggressiven Phase. Lässt sich da nicht ab, wenn man ihm steht. Ich glaube, er ist im Inneren der Strecke. Mit roter Flamme. Da er Iron Drifting over for våre del. Vi kjørte jo mot huset hva han heter en gang. Råsjåfør. Visste han kjørte fort, så jeg måtte være aggressiv. Vi hadde 15 PSI i hjula. Varma veldig godt. Kjørte ut. Entry sinnssykt på. Kanskje litt for mye på egentlig, men lå på. Og i overgangen til zone 3, så debita hjulet. Det er jo andre gangen det skjer. Vi har ikke tørt å gå under 1 bar, eller 14,5 PSI da. Fordi vi hadde en debit på trening. For da kjørte vi vel 0,8 bar eller noe sånt nå. Så da har vi liksom holdt oss oppe, for da vet vi at de dekkene her ikke slipper. Da har vi kjørt opp 300 Seknova Semislicks, og ingen slipper på 1 bar. Vi har jo sett i Discord-gruppa at mange har hatt samme problem, at det blir debit, og de har klaget på dekkomleggerne her. Og det er jo det samme som har skjedd her også. Vi ser jo at det er spor i dekket, at det er et rift som går inn i siden på dekket. Så her er jo 110% dem som står og legger om dekk der sin feil. De er jo nå lagt om 1500 hjul, 2 stykker. Det er klart at det ikke går. Det er jo helt totalt. Det eventet, det er noe av det absolutt, eller desidert beste jeg har vært på. Det er helt fantastisk. Fantastisk plass, fantastiske arrangører. Men dekkomlegg er helt talentløs. Det er hvis noen som de leier inn fra Ekstrem eller et eller annet sånt noe. Når du driver et driftingarrangement, og så greier de ikke å legge om hjul en gang. Det er helt latterlig. Og til morgenen i dag så hadde vi trening. Vi kun kjørt 1 battle, for jeg hadde ikke dekk klare. De la vi der så fort vi var ferdig å kjøre i går. Så la vi dem 2 siste. Først gikk vi opp med 4 hjul tidligere på dagen, og så gikk vi opp med 2 siste klokka 8 i går kveld. Var vi der til morgenen i dag. Ikke noe dekk klare. Da fikk vi bare kjørt med det ene settet vi hadde. Kjørte det. Fikk ikke kjørt med trening. Og så var det da rett i battle. Og da knakk vi en aksjel første, og så vant jeg jo andre battle, og nå 3 battle. Så var det debit igjen, så da er helgen min ødelagt på grunn av det. Det er helt kjedelig at det er sånne mekaniske ting, eller ting jeg ikke kan styre selv, som alltid skjer. Det er ikke 90 decibel her. Det er ikke det. Det er i hvert fall den der chasen jeg hadde, eller starten der, den var jo helt rå. Den var jo det, så... Ja, så i og med at vi greide den der initieringen ganske greit, så hadde det vel gått bra resten av den. Ja, det var Iron Drifting på oss. Helgen her på Iron Drifting ferdig. Dette er et helt sinnssykt rått event. For en plass, gravemaskiner, folk ikke minst, og arrangørene er helt fantastisk. Det eneste vi har å klage på, det er jo dekkguttene selvfølgelig.
polakkene som drikker øl og røyker og slutter klokka 8 på kvelden. Helt arbeidssky. Banen er også noe av det kuleste jeg har kjørt. Det som entryen, den må du ta i litt, og det jo jækla moro. Den må ha god fart, og du må satse, og det kult. Resten av banen flyter bra, zonene fine, dommerne har gjort en knallbra jobb. Ja, jeg har egentlig ikke annet enn skryt av det arrangementet. Bilen nå jo helt sinnssykt rå, eller motoren rå. Fatlock Kit, det knekker jo som vanlig. Og samme aksler fra Sverige, det jo knekker jo, men sånn det med diesel. Da bryter det i sund det meste. Men motormessig og sånt så har det funket helt feilfritt. Vi har ikke skrudd en skrue. Vi pellet opp turboene for å kikke på dem. Så jo helt bra, helt super ut. Guttene har gjort en helt sinnssykt jobb med å holde bilen i gang. Bytte hjul og boltsjekker og vaske ruter og alt sammen. Alt funket helt supert. Og selvfølgelig Meirovic bak kamera har jo også gjort en knalljobb som mange der har sett på Instagram og Facebook og TikTok. Så vi kjempefornøyd med helgen. Det vi absolutt, og vi gleder oss sinnssykt til å kjøre her til neste år.